Hallo, jeg er ikke så flink til å lage video, men det skal begynne å være nå. Jeg filmer bare med webkameraet mitt på PC-en, så det er derfor det ikke er så bra bildekvalitet. Ja, jeg kan starte med det jeg kjøpte som jeg har redd. Det kjøpte jeg Dove Gofresh deodoranten her. Den har jeg aldri testet før, men den lukter veldig godt. Den kostet 20 kroner for å være på salg. Og så kjøpte jeg en morsdagsgave, men den kan jeg ikke vise fordi at mammaen min ser på bloggen min. Og så på Nille kjøpte jeg en sånn Pure Care Shower Gel eller dusjgelé for 5 kroner. Så kjøpte jeg også så her. Det er en gave, men det er med litt igjen. Det er melkehjerta, og den koster 25 kroner. Og så på Coop kjøpte jeg Vitamin Well Care drikken her. Den smaker veldig godt. Den har vitamin B12 og biotin pluss folfonsyre eller noe sånt, jeg vet ikke. Ja, pluss at den får opprette hud og hår. Og så på Mix kjøpte jeg så Lacroix her i Roseberry Lemongrass. Pass. Ja, ser sånn ut. Ja, og den kostet 17, og jeg glemte å si på meg, så den kostet 28. Men ja, så det siste skjønnen var også på Mix, den sa, og Drammen Drops som her, sånn drops med en smak av sommer, det er bringebær. Den spiste jeg når jeg var liten. Så det var litt artig å finne dem igjen. De tror jeg kostet 28 eller 29. Ja, det var det lille innkjøpet mitt fra i går. Håper dere likte denne videoen her, og jeg skal prøve å få til denne videoen. Ha det bra!